Noreas mannsarbeid heter Troens menn. Og dette konseptet har vi begynt fordi vi ønsker å utruste menn til å bli det Gud har kalt dem til å være. Og Troens menn består av tre hoveddeler. Den første, det er en bønnekalender som har et bønneemne for hver dag som angår menn. Det andre elementet, det er radioprogram og podcast som du finner på norea.no. Og her tas emner opp som berører menn i hverdagslivet og i troslivet. Og det tredje elementet er kanskje det viktigste, for det består av tre bøker som er skrevet for mannsgrupper. Den første boka, den gir rett og slett veiledning i hvordan jeg kan lese min bibel, gjøre notater og bli bedre kjent med Gud gjennom en fast rutine på at jeg hver dag bruker tid med Gud. Den andre boka tar fatt i det å være en god ektemann for kona di, og også å være en bedre far for dine barn. Og den tredje boka, den tar opp emner ellers i livet som jobb og økonomi og andre ting som egentlig vi bruker mye energi og krefter på, og så gir han god bibelsk veiledning om dette. Og siden vi begynte for et par år siden, så har over 100 menn blitt med og ber daglig over bønnekalenderen. Mange har hørt på podcastene, og noen har tatt den litt ekstra ut og har blitt med som ambassadører for Troens menn. Og disse noen, det er en sanggruppe som består av 14 karer fra Sørlandet. De kaller seg for Frihals, og vi har med oss i studio i dag to av lederne for Frihals. Velkommen, Frode Kjellevik og Roald Arnesen. Takk for det. Takk. Veldig flott. Dere vil være ambassadører for Troens menn og honorere. Og Frode, kan du si litt om hvorfor dere ble med i dette arbeidet? Ja, det begynte med at vi har reist rundt og sunget. Vi har vitnet om Jesus i mange år nå. Vi har vært på nesten alle bedehus og forsamlingssteder på hele Sørlandet. Og vi tenkte vi ønsker å prøve noe nytt, og vi ønsker å samarbeide med Norea. Det hadde vi en helt klar tanke om, og det kunne være med å utvikle oss på en måte. Vi fikk lov til å bidra på en litt annerledes enn vi har gjort før, og vi håpte at vi kunne samarbeide, vi kunne komme rundt på nye steder. Ja. Men det er mange organisasjoner som gjør mye bra. Hvorfor akkurat Norea? Norea er en organisasjon vi har kjent til hele vårt liv, kan jeg si. Vi har følt det opp igjennom alle år. Og det er noe som vi kan stå inne for alle sammen. Vi består av 14 menn med ulik bakgrunn og ulik tilhørighet i kristen Norge. Men Norea sitt arbeid og dette Troens menn-konseptet er en flott ting som gjelder for oss alle på lik linje. Ja, du, Roald, hadde jo en litt spesiell opplevelse i forbindelse med det her. Ja, det at vi samarbeider med Norea, det begynte vel egentlig med at jeg våkna opp og hadde hatt en drøm om at vi samarbeider med Norea. Og bare et par timer etter på det, så ringer Per Birkeli, daglig leder i Norea, med og spør om vi kan tenke oss å synge på et av deres arrangementer. Så da måtte jeg jo dele dette med han da, så det ble litt spesielt. Mm. Ja, gleder du deg til samarbeidet? Voldsomt, det gjør jeg. Dere har jo etter hvert kommet til å tenke på å lage en CD, hvor rett og slett dere lager sanger, og CD-en heter Troens menn, og titelkuttet heter Troens menn. Og det er jo litt utrolig, synes jeg, at dere liksom går den veien. Hadde dere planlagt det, Frode? Det var ikke planlagt i utgangspunktet, men det modnet seg fram når vi dette samarbeidet kom i stand og Troens menn-konseptet til Norea kom litt på plass, så ble det naturlig for oss å gjøre det til en del av det. Ja, en CD liksom? Ja, en CD er noe vi ønsket ganske tidlig, at vi tenkte vi har holdt på lenger vi ønsket, ja, la vi CD-plade. Så det var en flott måte å gjøre det sammen med Troens menn-arbeidet. Ja. Og du har jo skrevet noen av sangene på denne serien, Roald. Mm. Ja, og blant annet sangen Troens menn. Den kom til fordi jeg tenkte at her må vi ha en kampsang. Alle store bevegelser har jo sine kampsanger, ikke sant? Så, ja. Så da ble det til å skrive Troens menn, som egentlig er en
Det er en sang som bruker Daniel som forbilde for oss menn. Og på et vis strekker han en linje fra søndagsskolen, da vi stod og sang «Våg å stå som Daniel» av full hals og med full overbevisning, ikke sant, til det voksne livet, der vi egentlig skal finne ut av hvordan dette ser ut i praksis, vi skal ta ansvar og så videre. Så han strekker liksom litt de linjene da, og utfordrer menn til å ta ansvar. Men du sier kamp, altså er det en kamp å være mann i dag, synes du? Ja, det er det, altså. Det er en kamp i dag. Kanskje det alltid har vært det, men det er liksom følelsen at du skal være både litt tøff og sterk, samtidig som du skal være myk, da. Så det tror jeg mange menn strever litt med. Ja. Er det andre sanger som du setter ekstra pris på CD-en, Frode? En av de nyeste, jeg synes de aller fleste sangene er flotte. Ja, selvfølgelig. Den sangen som heter «Høyt over oss» er en sang som jeg har mer og mer sansen for. Den er nyskrevet, og den er utfordrende å synge. Det er jo noe vi som synger setter pris på når vi får det til, og det er teknisk bra. Ja, for du mener han går høyt i tonefall og sånn? Ja, eller han krever den, så han veksler på en måte. Ja. Flott, sånn at, men teksten som forteller at Gud har en plan som er høyere enn våre tanker, og vi ser kort og kortsiktig, og vi ser ofte problemer, men Gud har en lengre plan. Og når vi ser problemer, når vi ser vanskeligheter, og kanskje bønnsvarene ikke er akkurat som vi hadde tenkt, så ser Gud litt lengre enn oss. Og det er trygt, og det er en flott tekst å ta med. Mm. Har du opplevd at Gud av og til ser lengre frem enn det du selv gjør? Ja, det har jeg gjort i flere ganger i livet mitt, så har det vært sånn at vi ser bare til neste dag, og vi ser bare vanskeligheter, men Gud ser lenger. Et konkret eksempel er at jeg mistet en bror når jeg var 19 år, og han var 17. Da stopper verden på en måte når han døde, og Men Gud har en lengre plan, og vi fikk lov til å se det på en flott måte da, at gjennom bønn og gjennom på en måte syn, så kunne vi se at Gud har et mye lengre perspektiv enn det vi har her på jorda. Mm. Det er ikke alltid godt å se det når det vonde er der, men kanskje ser det tilbake på ting, så kan en se at det var en Guds finger med i spill. Ja, tror det. En viktig del av troens menn er bønnelivet, og for å hjelpe oss i det så har vi laget en bønnekalender som sendes ut hver måned til over 100 menn nå. Og der er det et bønnemne for hver dag, og dette henger sammen med den første boka, egentlig, «Å ha tid med Gud», hvor bønn er sentralt. Og Frode, hva betyr bønn for du? Jeg tenker at bønn er en del av mitt daglige samvær med Gud, det er det absolutt. Jeg tenker at jeg er litt avhengig av det. Jeg er avhengig av å legge dagen min i Guds hender gjennom bønn. Jeg har opplevd at han svarer meg. Ofte går han i mange år eller lange tider, og han ber. Og jeg tenker ikke at er Gud der, svarer han. Ofte har jeg tenkt at jeg kunne gjerne svart litt oftere. Men i fjor kan jeg si et helt konkret. Jeg gikk med prolaps i ryggen, og etter mange år som mekaniker så har jeg hatt flere skader, og jeg har hatt mye vondt, men å ha vondt i ryggen og ha nerveverk, det har jeg aldri hatt så vondt før. Og jeg gikk et halvt år med dette, og jeg gikk til behandling, og de sier at det tar så lang tid, du må ha smertestillende, så det gikk jeg på døgnet rundt hele tiden i 6 måneder. Men så ble jeg bedt for, jeg ble rett og slett lagt hendene på og ble bedt for, og jeg kjente at i løpet av 1 til 2 timer så var det helt vekk. Det skjedde i juni, og jeg har ikke kjent noen ting etterpå. Det var veldig, veldig konkret. Der grep Gud inn. Og det, jeg kan ikke si at jeg har opplevd så fantastisk og konkret i mitt liv før. Du har aldri vært så god i ryggen før, kanskje? Nei, det har jeg, men jeg kjenner ingenting verre. Sier du det, altså? Det gjør jeg ikke, og det er fantastisk. Ja, du da, Roald? Ja, det var et punkt i livet mitt som ting tårnet seg litt opp, kan du si, og jeg strevde med å komme til rette med ting. Altså, så opplevde jeg egentlig noe som jeg vil kalle for en bønnevekkelse i mitt eget liv. Det gikk opp for meg hvor viktig bønn var egentlig,
og sentralt det, og en måte som Frode sier i forholdet vårt til Gud, det er liksom den måten vi har kontakt med ham på. Og det førte til at jeg fant ut at jeg må bare ha en bønneliste, og dette her er jo kjempeviktig. Og jeg opplevde det veldig bra, og fikk veldig mange konkrete bønnesvar. Og livet mitt har ikke vært det samme etterpå det, altså. Han forfatteren av den første av disse bøkene i Troens menn, Lonnie Berger, stresser veldig viktigheten av å ha daglig tid med Gud. Og der er bønn en del, og bibellesning. Og han sier rett ut at hvis en ikke har daglig tid med Gud, så faller man i fristelse og gjør ting en ikke burde gjort, og det en burde gjort gjør en ikke, som Paulus sier. Hva tenker dere om en sånn påstand? Er daglig tid med Gud så viktig? Jeg tror det er en helt avgjørende ting, og jeg merker selv at jo nærmere jeg lever Gud, i hvert fall i mitt liv, så har jeg perioder der jeg kjenner at jeg lever tettere på Gud enn, og noen ganger kan jeg kjenne at nå er det, føles det langt vekke. Jeg tror mange har det sånn, og jeg har det i hvert fall det. Men når jeg merker når jeg kjenner at jeg bruker tid sammen med Gud, ber og leser og kjenner meg at kanskje jeg lever tettere på, så handler tankene mine, både tankene og ord og gjerningene mine, blir preget av det. Så jeg tror absolutt det er en viktig del for å... Det er jo en relasjon, ikke sant, ja. Mellom oss og Gud. Kristenlivet handler om den relasjonen. Det er jo ikke først og fremst en rekke med krav og bud og ting som du skal klare, ikke sant? Men det er en relasjon, og da kommer bønnen der som en sånn, den muligheten, det vinduet som en har, på samme måte som Daniel hadde vinduet åpnet mot Jerusalem, så må vi ha denne kontakten, altså. Våge å be som Daniel. Mm. Ja, i den andre boka i Troens menn så setter forfatteren Lonnie Berger fokus på det å være en god ektemann og å være en god far for sine barn. Og når du bestiller denne boka, så får du med en sånn pakke med bibelverskort som du kan bla gjennom, og så kan du liksom lære å pugge bibelvers utenatt. Og tror du det er viktig å lære vers utenatt, Frode? Jeg tror det er viktig, for det, altså de få tingene jeg kan utenatt fra Bibelen, jeg skal ikke si at jeg kan veldig mye, og jeg er ikke så veldig god til å pugge, tror jeg, men jeg vet at det jeg kan, det ligger i underbevisen hele tiden. Og hadde jeg kunnet mer, så hadde det vært enda mer. Og det er jo sånn at det som en er opptatt av, det er jo det en snakker og tenker. Og så hadde jeg kunnet enda mer, så hadde jeg hatt gjerne enda mer å dele av. Mm-hmm. Det er hjertefullt og flommer med munnen over. Ja, det er jo sånn det. Håvard? Ja, jeg må bare si meg enig med Frode, og det er jo noe som, dette her er noe som vi alle kan bli bedre på, men det er ikke tvil om at det å kunne ting uten at det er jo noe med det at Den Hellige Ånd har noe å jobbe med da i våre liv. Mm. Jeg har et helt konkret eksempel fra når jeg var 15 år, tenker jeg. Det første bibelverset jeg lærte uten at, som ikke var Johannes 3,16, det var Efeserne 2, 8-10. Der det står om at vi er frelst av nåde, og det er ikke vårt eget verk, det er en Guds gave, og det hviler ikke på gjerninger, og så videre. Og så overhørte jeg en samtale på radioen, der de diskuterte om man var avhengig av gode gjerninger for å komme til himmelen. Og da tenkte jeg på dette verset, og så tenkte jeg at har de ikke lest Efeserne 2, 8-10? For der står det jo. Ja, det er et veldig godt eksempel, og det er jo sånn at når en kan det utenatt, så vet en det, og da det kan jo være en opplever en gang i fremtiden at Bibelen blir tatt fra en, og da kan det utenatt være med. Mm. Men han skriver jo om det å være en god ektemann, og da gir han noen råd, han der forfatteren da, Berger, i boka si, om at vi skal få kona vår til å føle seg elsket, verdsatt og dyrebar, og har du gjort det, Frode, med de kone? Mange ganger skulle jeg ønske jeg visste bedre hva hun ønsker. Jeg hadde kjent henne enda bedre, hva hun ønsker, hva som skal til for at hun kjenner seg elsket. Det kommer sikkert litt kort der noen ganger. Men å kjenne henne godt og gjøre noen ting, jeg tror det er kjempeviktig. Og jeg kjenner selv at når hun gjør det mot meg, så er det godt. Og jeg ønsker å være en sånn som gjør godt mot kona mi, absolutt.
Ja, og det er jo den bibelske konsepten om dette her med at altså, vi skal ikke kreve godhet, vi skal vise godhet, og så får vi godhet igjen. Og har du erfart det, Roald, i ditt ekteskap, at når du er god med kona di, så høster du noe godt ut av det tilbake? Ja, det har jeg jo. Og det er jo sånn at vil du ha en god ektefelle, så må du være en god ektefelle. Det begynner der. Og det er litt sånn som det står i Bibelen om at vi skal elske kona vår på samme måte som Gud elsker oss, og Jesus elsker oss. Og det er det faktisk han som tar initiativet. Og litt den rollen tenker vi som menn kan ta i forholdet vårt til kona. At vi kan ta initiativet. Er det ting som har bygd seg opp, ligger der uløst, at det trengs å snakkes om, så kan vi godt ta initiativet til et oppgjør eller til ja. Og vi kan være de første som ydmyker oss. Det er litt sånn, tenker jeg, noe å strekke seg etter for meg som mann. Også, men ellers er det på en måte ikke vanskelig å sette seg ned og bruke litt tid og kvalitetstid og spørre hva trenger du fra meg? Men det er utfordrende for oss menn å skjønne helt hva de trenger til enhver tid. Så derfor kan det være... Ja, det er en ting jeg skjønner det, men det kan være samfunnet også rundt oss. Altså hvis menn virkelig gjorde dette her da, i Norge, tenk på hva det kunne gjøre endringer i samfunnet. Hvis alle hadde det fokuset at de skulle gjøre det sitt beste for ektefellen, så tror jeg det hadde vært stor forskjell for alle i Norge. Jeg tror det hadde vært stor forskjell i familier og ekteskap på alle måter, jeg tror det. Vi ser jo mange familier dessverre går i oppløsning. Og de som lider mest er jo kanskje barna. Mm. Og derfor er vi jo inne på et andre tema i den andre boka hans, som handler om å være en god far. Og Roald, han gir et eksempel, han låner Berger, forfatteren av boka, om at vi skal bruke alenetid med enten vår sønn eller datter regelmessig. Mm. Tror du det er et godt råd? Det tror jeg er et kjempegodt råd. Absolutt. Det er, og det her kommer igjen inn på dette med relasjonen. Kjempeviktig. Og ta med deg sønnen din eller datteren din på tur. Bruk tid med dem på kvelden. Ta dem med på leir. Vi har jo hatt en sånn med far på leir-sak som faktisk med deg har vært på sammen. Stemmer det. Det er noen år siden nå. Ja, det er det. Men å bruke tid, det er jo egentlig litt av nøkkelen her da. Bruke tid på dem. Ja. Og det er jo interessant å se at de ordene vi sier til våre barn, de kan faktisk prege fremtiden og livet til denne lille gutten eller jenta. Når vi ble foreldre forholdsvis unge, og vi hadde jo da en tanke om hvordan barneoppdragelsen skulle være, men det har blitt mer og mer tydelig etter hvert jo eldre vi har blitt, at det er jo et enormt ansvar. Og det er mange ting vi kanskje skulle visst da, som vi vet nå etter hvert at hvor viktig det er å ha det forholdet og med det har å si, absolutt. Mm. Mm. I den tredje boka, I troens menn, så tar forfatteren Lonnie Berger opp flere temaer som berører menn på utsida av familien, og kan du si det å være far og ektemann og så videre. Og snakker om både yrke og økonomistyring blant annet, og nå livet vanskelig, som du var inne på tidligere, Frode. Og snart tar jeg opp temaer som pornografi og hvordan vi kan kjempe mot dette som er jo et enormt samfunnsproblem i Norge og verden, eller Vesten for øvrig. Og tror du dette mannsopplegget trengs, Roald? Ja, det tror jeg, Harald. Det trengs virkelig. Og jeg tror kanskje dette her er det opplegget som vi har ventet på uten å helt vite om det. Det kan hjelpe oss å få i gang de gode samtalene og få snakke om de tingene som faktisk ikke blir så mye snakket om. Sånn som for eksempel seksualitet, pornografi og sånne ting som mange menn strever med. Mm. Og der skal rundt og synge og i gruppa Fri Hals. Og når du står på scenen et sted i nær fremtid nå, og så skal du si en ting om hvorfor du synes troens menn er viktig. Hva vil du si da, Frode? Troens menn, bøkene, er jo en flott måte å hjelpe mannen og pappaen til å bruke tid sammen med Gud og til å få fokus på viktige ting i livet som far og en mann. Da gleder jeg meg til å høre titelkuttet på CD-en som kommer ut sammen med Troens menn.
som heter Troens menn. Sånn høres altså sangen Troens menn ut fra albumet Troens menn, som er sunget og produsert av Frihals. Og de kommer til å reise rundt og promotere dette mannsarbeidet som er i regi av Norea Medmisjon. Og ønsker du besøk, så må du bare ta kontakt med Frihals eller med Norea. Men vær ute i god tid, for det blir veldig fort boket opp. I dagens program har du hørt om Noreas mannsarbeid Troens menn, og det består av tre bøker. Den ene handler om å tilbringe tid med Gud.
Den andre boka tar opp dette med å være en god ektemann og være en god far for sine barn. Og den tredje tar opp tema som berører mer livet ellers. For eksempel når du går gjennom vanskelige ting. Det kan være økonomiske ting, eller det kan være det som handler om pornografi og ting som menn sliter med også i Norge. Alle disse tre bøkene kan du få kjøpt fra Norea etter hvert på vår nettbutikk på norea.no. Da ønsker jeg deg alt godt. Takk for at du har sett på. Og må Gud gjøre deg til den mann du skal være.